Stopp! Eller skyter vi! Legg fra deg våpenet! Legg fra deg våpenet! Hender ned! Hender ut til sida! Da her vekka hadde det vært grønne menn i aksjon i Aure. HV-mannskap fra Aure og Smøla har sin årlige trening. Base, det er Aure misjonshus, og som vanlig er det mange moment som det skal øves på. Her ser vi for eksempel hvordan en skal gange fram under pågriping av mistenkelig person. HV-distrikt Aure og Smøla har faste situasjoner som de øver på hvert eneste år. En av dem så er en sentral brikke oppi det hele, ja, det er en Henning Strupstad. Nå har vi en øvelse på gang her. Nå skal vi på Kjellbergodden. Og sånn spillmessig nå så er politiet der og sikrer Kjellbergodden. Og vi har fått i oppdrag om å overta den sikringen av Kjellbergodden. Nei, vi øver mannskapet, det vil si full styrke annethvert år. Og så trener befalet hvert år. Jeg er etterretning og sikkerhetsoffiser. På områdenivå da, så betyr jo det at jeg skal innhente informasjon om en eventuell fiende da, i forkant av en hendelse. Vi arbeider slik at vi innhenter informasjon om ting som skjer i fremtiden. Og i beste grad klare å anslå når en hendelse tar sted. Da. Legg fra våpenet! Hendene ut til sida!